7 av Norges største artister har nå vært sammen i en uke. Og i dag er det siste dagen. I kveldens program skal artistene synge duetter under lunsj og middag. Vi skal synge Kokken Thor med skikkelig trøkk. Vi har kommet til siste låt. Det er nesten litt sånn uvirkelig at det er over. Velkommen til Hver gang vi møtes. Det er 2 ting som er viktige her. Det ene er at det skal være fest i kveld. Altså, vi må jo markere avslutningen. Det andre er at jeg har aldri opplevd Harry Handel. Jeg har bare hørt skrekkslagent om det, og jeg må rett og slett se dette med egne øyne. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, altså. Jo, men nå blir vi Harry nå. Nå, ja. Ja, nå blir vi Harry. Lars og Anneli, sov dere her, eller? Elg og Sigvard har dratt på... De har dratt på Harry-handel. De har dratt for å shoppe litt. Har de det? Hvordan? Da tenker jeg at vi burde sende dem en liten liste. De har sånn mummibrus. Mummibrus. Jeg vil ha en pølse og litt ost og litt Red Bull og litt... Nei, kanskje ikke Red Bull, men litt vaniljekola og en liten... Dette går veldig fort. Dash med mojito. Strødd litt sånn... Ok, greit. Vi bestiller mojito. You're okay. Mumibrus og mumistæsj. Mhm. Kan vi si mumiundertøy? Bare for det er sikkert dritkjipt å lete etter. Det er sånn, tenk deg 2 voksne menn som har lett etter mumiundertøy. Thomas grillkål, kanskje, i hvert fall. Ja, her har du det, ja. Ok. Mummibrus. Mummiundertøy. Hvem er det som har skrevet dette? Cheese doodles, mojito, Pepsi Max, tonic water. Ok, nå begynner vi å snakke. Ok, men da må vi gå tilbake igjen. Pepsi Max var her borte. Her er cheese doodles. Mummibrus. Mummibrus? Ja. Mummibrus. Hei, kamerat. Har du noe som heter mumibrus? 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 Nei, tror jeg ikke jeg har det. Tror du det? Nei. Nei, nei. Nei, det er Sverige. Så da må vi bare... Tusen takk. Takk for hjelp. Hei. Ja, Eivind. Jeg kom ikke på hva det var. Du husker det. Nei. Mummitruser. Ja. Er det noe? Se her, da. Åja, der har du mojito-mix, ja. Snakk om flaks, da. Det har vi lagt ut. Det er bare sånn. Kjempebra. Det verste er jo mer man reiser, jo dårligere blir man på pakke. Skittentøy. Så har jeg fått så masse fine gaver også, da. Altså, etter de forskjellige aktivitetene våre. Nå må vi ta med oss som gode minner. Hva gjelder som den beste delen av isen? Iseskank. Nei, man må jo tenke over hva man velger, da. Ytrefilet eller indrefilet.
Det ofte slik med meg at jeg lager mat, altså. Så nå har jeg litt lyst til å lage en god dessert som jeg kan. Det en sånn litt sterk iskrem. Jeg blander inn chili og ingefær. Så jeg håper det blir veldig lykkert. Ja, vi må nok kjøre på med et par spiseskjeer med sånn finhakka. Ok. Tror jeg I hvert fall. Jeg kan skrive litt. Vi skal på en måte ha en litt sånn mer avslappet dag. Vi skal synge sanger som ligner mer på sånn som de sangene Sånn duettdag. Jeg tror liksom hele dagen kommer til å bli en sånn feirefølelse. Det føles litt sånn. Jeg tror det blir det. Only love can bridge that span. Make the lion lie down with the lamb. Altså, vi skal synge Only Love. Og vi lager en litt annen variant. Da. Vi tar liksom og tar den helt ned. Ja. Only love can make you wise. Ikke? Make you swallow all your pride. Egentlig nå det Only love can make you strong. Ja, ok. Ja, du har glemt den igjen, du. Jeg har aldri sunget riktig. Nei. Faktisk. Husk på den låten her, det har jeg sikkert gjort et par tusen ganger. I hvert fall. Ja. Men den teksten der har jeg funnet på noe på hver gang. Altså. Men da kan du ikke lenger. Nei. Nå må du finne ut hva du har ment. Ja, det var I tillegg. Du soulsanger, du ikke det, eller? Jo, altså, kanskje det. Men jeg føler jo at du det også. Jeg husker Dagbladet kalte meg kristen hvit soulsanger. Da ble jeg litt forbannet. Du ikke så hvit. Nei. Dette hendte meg en gang. Jeg var på en slags restaurant sammen med min kjæreste og Jens far og sjøen. Vi skal synge Kokken Thor. Med skikkelig trøkk. Det blir det. Hei du, jeg elsker deg, din jævel. Det show og så liksom trøkket til å synge jævel og faen og... Jeg spørs om det sånne ord som... Tryne, ja. Sånne ord som kanskje trigger litt sånn instinkter I folk som de ønsker å brøle ut selv når de på konsert, kanskje. Jeg vet. I dag det fest, og vi skal synge duetter. Og det skal bli kjempegøy å feire oppholdet, og jeg gleder meg til å høre stemmene sammen. I dag føler jeg at det litt mer sånn senket skuldre, og vi har det litt gøy, og det ikke så farlig om man bommer på et ord eller noe sånt. Så lenge man bare, ja, vi virkelig koser oss da. Siste lunsjen, altså? Det siste lunsj. Tusen takk. Greit. Du har vært I Sverige. Jeg har vært I Sverige, ja. Wow. Og så, det kan jeg si dere, folkens, når det gjelder utlandet. Det ikke noe å trakte etter. Disse Bambi-greiene, var det... Du, jeg tror det var Mumi og ikke Bambi. Nei, Mumi var det. Men for Bambi-truser, det var mye verre. Elg. Ja. Vi skal gjøre Only Love. Only love can dry your tears and banish all your fears. Altså, Only Love, den både en fin ballade, og så også en vokalmessig, en veldig interessant greie med meg og Frode. Og så har han det enkle sing-along-refrenget. Så den har jeg I alle tingene, den. Nei, altså, det var egentlig flaut, for at, jeg tror det nesten alle har sunget den teksten riktig, altså. Jeg måtte jo lære han hele låten om igjen. Ja, ikke sant? Du satt I bilen, så visste jeg ikke det. Og jeg har gjort den over 2000 ganger, altså. Det nærmere sånn, litt sånn. Det nesten for dumt å si, men det sant, altså. Det liksom... Så har han litt I seg, det går an å ta av litt på den. Når du tar av, så jo bare glem tekst, ikke sant? Da kommer det jo et glapp ut av kjeften. Jeg skjønner hva du sier. Øyvind, altså, han jo helt sinnssyk rå. Han har jo sånn internasjonal kvalitet over seg som hinsides, og så han jo helt sinnssyk å se på når han synger.
Altså, noen av de største øyeblikkene står jo han for. Det jo veldig kult at han så gæren som han ser ut når han står og synger. Og nå liker jeg det, at han som han og hvis han kulere enn noensinne. Vi må få høre denne her. Ja, det må vi. Yes. Det må vi gjøre, selvfølgelig. Det å være her på gården som en kollega har jo tilført kanskje litt nye ting inn i mitt liv også. Det blant annet litt uvant selvfølgelig, men det å bli satt pris på. Man må jo si at det gleder jo det. Only love can mend the heart and unites what stands apart. Only love can bridge that span, make the lion lie down with a lamb. And only love can dry your tears and banish all fears. Only love makes no man make the lion lay down with the lamb. Sing it now. Na, na, na. Come on. Na, na, na. Na, na, na. I'll make the lion lay down with the lamb. Only milk can make you strong. Only love knows right from wrong. Only love can make a man, make the lion lay down with the lamb. And only love can make you wise, make you swallow all your pride, turn a mule into a man, make the lion lay down with the lamb. Sing la la la. La la la. La la la. Make it to the lion lay down with the lamb. Sing it now, sing it la la la. La la la. La la la. Make the lion lay down with the lamb. Love conquers all. Love conquers all. Det var helt fantastisk, ja. Ja, det synes jeg også. Det var veldig, føltes veldig naturlig. Ja, og så har du den der, en jo timinga, men du har liksom klangen på stemmene hans. Det synes jeg veldig, veldig artig. Veldig forskjellige og veldig lik måte å tenke musikk på. Ja. Det er sånn det. Ja. Hva hadde dere vært hvis dere ikke var musikere, artister? Jeg vet ikke, kanskje jeg hadde studert juss eller noe. Du hadde studert til å bli advokat? Nei, jeg holdt på å bli jurist, jeg. Så jeg var 2 år i Bergen, og studerte juss. Opprinnelig ville jeg bli journalist, og ser du det der når lærerforeldre særlig, så er det sånn, ja, du må ha noe å falle tilbake på. Rart det uttrykket falle tilbake, egentlig. Høres ikke helt bra. Nei, det høres ikke bra ut. Du kan slå hodet i bakken, ikke sant? Det er jo ikke... Om du har sagt, har du søsken? Ja, jeg har en storebror. Ja, og han er optiker da, så han er 5. generasjon drikkeroptiker. Wow. Så det kunne du også blitt. Det har de aldri pushet på meg. Nei. Aldri. Jeg tror at
Pappa ville jo egentlig bli musiker, og mamma, hun sang jo masse. Sånn at jeg tror de er glad for at det ble fordelt sånn. Du må jo holde på det fantastiske slagordet, da. Se så det rekker, med briller fra det rekker. Den knall. Den nydelig. Men jeg har jo aldri så heldig. Jeg tror jeg har vært innom 40 yrker. Takdekker, tømmerhogger, bonde, trailersjåfør. Og så er jeg faktisk utdannet EDB-ingeniør. Så jeg har jo egentlig en slags utdanning, da. Enn du, Simone? Ja. Jeg har gjort veldig mye rart. Jeg jobbet i en sånn afroflettesalong. Så jeg har jobbet som sekretær hos AEG Norge. Og så jobber jeg i en klesbutikk. Jeg jobber på Benetten. Og jeg har lyst til å kunne være en person som kan gjøre hva som helst for å overleve. Ok, det kom ut litt feil. Jeg bare så mye bilder, jeg bare tar vekk. Nei, det greit. Vent litt, Sigurd. Vekk. Jeg bare hyler det vekk. Jeg vet ikke hva det var. Men jeg tror at hvis jeg ikke hadde vært musiker, så hadde jeg forhåpentligvis vært enten diplomat eller journalist. Simone er jo en fantastisk dame, da. Hun er jo rett og slett fullstendig seg selv. Du vet akkurat hva Simone tenker. Og det sier hun. Hun påstår at hun ikke sier alt. Men hun er veldig varm, veldig inkluderende, og har jo fra før av denne her helt spesielle sounden i stemmen som har brakt videre med D-sound. Hun er utrolig varm og god. Jeg følte at, i hvert fall i siste, jeg følte at hun kan passe litt på meg på en veldig positiv måte. Men når noen liksom spør deg litt ekstra om hvordan det går, og at de ser talentet ditt, og de ser at du har noe, det setter man stor pris på. Så Simone er en sånn type person, virkelig. Ja, og gjør så... Ai! At jeg tror ikke jeg kom til å skjønne at det er over før jeg har vært hjemme noen dager. Og Å nei, nå begynner jeg å grine snart. Oi. Er det helt klar på banen nå? Ja, nå ble det litt bra. Nei, hva gjør vi da? Vent litt, jeg har noe pudder oppi. Ja, du bare dro litt på skallen. Crap, kan du holde deg? Ja. Vi skal gjøre Bombay. Det har jeg gledet meg veldig til. I've been to Bombay, yeah. I've seen what a man can do. He climbs up a straight rope. A monkey is with him too. Den karakteren som synger Bombay, det er egentlig August fra Landstrykere i Knut Hamsun. Så det handler om den der bygdetullingen som kommer hjem og forteller alle de andre om hvor crazy det er der ute. Jeg har opplevd det, og det er ingen som tror på han. Jeg ble så opptatt av hva var det August egentlig hadde opplevd. Og så fant jeg en bok fra 1700-tallet, og da var det sånn fakirer som slengte opp et tau i lufta, så ble det helt stivt. Så klatret de opp, så ble de borte. Og så ned på bakken så datt det armer og bein. Det viser seg i ettertid at de lemmene da, det var fra apekatter, det hadde de klart. Men resten, det skjønte de ikke, for de kom aldri ned fra himmelen. Jeg måtte rett og slett ringe onkelen min og spørre om is this possible? Ja, er det sant? This monkey arms and legs falling from the sky. Nei, jeg hadde en... Ja, jeg måtte faktisk så måtte jeg spørre om det her. Og de bare, ja, det finnes jo fakirer som gjør dette her. Men akkurat det trickset, akkurat den hadde de ikke sett. Men det var sånne helt utrolige ting da, som er sånne lignende ting. Men samtidig er jeg litt sånn den jenta som jeg ønskte å være, da jeg var yngre. En kul jente som kunne rappe og danse, og hun er slående pen. Og så er hun bare en helt unik person. Altså, som Saja er jo helt fantastisk som artist og person. Som Saja er, vi har blitt veldig gode venner. Kanskje litt tilfeldig, men hun har i hvert fall funnet en i stammen og en god venn.
Men vi skal gjøre det nå. Vi skal ikke gjøre gibberish. Jeg skal gjøre det på hindi. Yes, I should do it in English. And you'll do it in I've been to English. Bombay. And together we'll go to Bombay. Let's do this. So cool. Det blir I hvert fall gøy. Ja, og det så bra å ha Samsaya med på den låta, for at den blir liksom mer indisk da. Ja, ok, det indiske alibiet. पायल और घघरा पहने चली आए नीली नीली आंखों वाली बम्बे की गलियां देखने आई है आई I've been to Bombay, yeah, yeah, yeah. I've seen what a man can do. He climbs up a straight road, right up to the clear full moon, and boom, he is gone. Yeah, heaven is not that far, and limbs from a body are falling down on the ground. It must be hard to do. Yes, it is true. Yes, it is true. Jeg følte at vi reiste en liten tur nå. Ja, nå var jeg I Bombay for første gang. Jeg snakker jo hindi, men det veldig sånn baby-hindi, eller det kommer fra magen da. Så jeg jo ikke sikker på om alt jeg gjør helt sånn korrekt hindi. Men jeg går veldig på følelsene, så tenkte jeg, ja, og hvis vi kan liksom legge til litt flamenco, så kan ingen der ute si at jeg har gjort noe feil. Så for alle dere som ikke kjente det igjen, er det flamenco, baby. I hvert fall eksotisk. 7 av Norges største artister har nå vært sammen I 1 uke. Og I dag det siste dagen. I dag føler jeg at det litt mer sånn senket skuldre, og vi har det litt gøy, og vi virkelig koser oss da. I dag skal artistene synge duetter under lunsj og middag. Kan jo annonsere desserten da. Ja, det var det. Masse chili I den. I isen. Så det saus som kokt med jordbær og lime og kanel og hvitvin. Har du overgått deg selv, Lars? Oi. Wow. Men du liker å lage mat, så derfor du har skrevet den låten vi skal ta av, eller? Kokkentur? Jeg skal si det at det jo slik med den at den
veldig autentisk beskrevet fra en situasjon som jeg var med på. Og Tor sa, hei du, jeg elsker deg, din jævel. Du så mye sensualitet. Alt som blir nevnt i den teksten mer eller mindre helt autentisk hva jeg opplevde. Jeg traff denne personen på Original Pilsen. En slags restaurant. Vi gikk oppover Tollbugata, og så spurte hun plutselig, hun som jeg da var litt sammen med, om jeg visste hvor Original Pilsen var den. Ja, det var jo nettopp passert her, så jeg tror jeg skal gå inn der, for jeg tror faren min der. Ganske riktig, han satt der. Og han ble strålt opp og syntes det var stas å se datteren sin, som ikke hadde snakket med på 3 år. Han var sjømann. De hadde mange ting å snakke om, og jeg ble sittende som en sånn påheng. Og så da satte seg ned en kar, som var en kollega fra båten. Da. Og han, som jeg sier i sangen, da, så var det, han tok seg av meg og spanderte øl på meg og sånne ting, og han sa sånn. Du en fin fyr. Jeg liker sånn som deg. Men du en drittsekk. Og du skal få smake av den, da. Men jeg liker det. Slapp av. Lars jo en liga for seg selv. Man hadde jo sånn ærefrykt for han. Jeg ble jo varm med han, og liksom man turte jo etter hvert å snakke åpent og fritt, men så kom det liksom noen sånne der moments hvor jeg, ja, det Lars Lillo, ja, nei, jeg tør ikke å si noe som helst. Ja, bare, han sitter ved siden av meg. Lars har jo vært en kjempeoverraskelse. Man skulle jo tro at han var leken, men at han var på en måte så leken. Det var en overraskelse, og det var superdupert. Ja. Før så var jeg fan av Lars Lillos musikk. Men nå jeg fan av Lars Lillo. Skal vi gå og fortelle det til ham, eller? Gjerne. Jeg tenker virkelig at jeg har vært med på noe som jeg ikke har vært med på før, og som jeg kanskje kommer til å være med på igjen. Men som kanskje så spesielt at jeg har gjort meg en erfaring om det å samarbeide med folk og bli glad i hvordan folk Dette hendte meg en gang. Var på en slags restaurant sammen med min kjæreste og hennes far. Han var sjømann. Fra samme båten kom kokken Tor. Han kom og satte seg ved vårt bord. Og denne historien handler mest om han. Da far og datter begynte å snakke privat, ble jeg sittende som Tors kamerat. Og det virket som han ikke tålte å være på lag. For plutselig viste han neven sin. Han sa, du trenger mer disiplin. Og jeg mislikte sterkt hans engasjement. Tor sa, hei du, jeg elsker deg, din jævel. Du har så mye sensualitet. Snart skal du få deg en på trynet. For stygge gutter det verste som jeg vet. Tor sa at hun elsket meg. Tor sa hun hatet
Market sa vi higget oss. Nå måtte han kaste loss. Ja, takk for praten, det var jævlig hyggelig. Og jeg sa hei Tor, jeg syns du en jævel. Du har ikke mye sensualitet. Du burde faen meg hatt deg på trynet. Det vel allerede alt for sent. Jeg synes det var litt fin samklang mellom de to stemmene. Nemlig. Var det? Det var det. Det var deilig å få trøkt litt ut av den gamle forsterkeren der, altså. Og grøtskutteren, ja. Ja. Mens dere sang, så tenkte jeg på hvor deilig det å være sammen med dere her på landet. Og så det jo vår siste dag. Det det. Så jeg bare tenker kanskje vi skal utnytte det og ta en liten tur ut. Skal vi det? La oss bare henge litt. Vi gjør det. Vi gjør det. Det var en gang en sommer i 1993, hvor alt var så behagelig og vel. Vi prøver litt prinsipp, da. Jeg har aldri høstet epler, for jeg har ikke epletrær. Og så blir med å hjelpe meg, eller? Ja, gjerne. Hva for Jeg noe? har sånn følelsen av hvis en holder på hver side under eller noe sånn. Så rister vi på treet, så skal jo dem som moden. Åja. Er du med? Ok, ja. Du vel risteren, da, vel elg, ikke? Ja. Det virker. Det virker, men hvem som var dramater før, det vet jeg ikke. Det har vært mye mer magisk enn jeg trodde. Jeg trodde nok det kom til å bli rimelig kult å virkelig henge sammen med dere alle sammen. Men det som har skjedd, kanskje ikke så mye utenpå, men inni, synes jeg har vært det mest magiske. Så blir det litt deilig også å få avstand til det, og så se på det, kjenne på det. Ja. Jeg prøvde å se for meg på forhånd hvordan det skulle bli, og klarte ikke å se det for meg. Så det lurte jeg veldig på, og tenkte jeg, hvordan blir det? Så blir det litt sånn, litt sånn traurig stemning ved middagsbordet og hele den pakken der. Så det var veldig kjekt å oppleve at det har vært veldig fint på alle måter. Det her har virkelig inspirert meg til å komme tilbake til de sound og spille og synge sammen med glede og energi og være takknemlig for det jeg har. Det var en gang en sommer i 1993. Den lik den neste, hvor verden lå ufarlig langs Norges kyst et sted. Neste sommer jo en sang som peker fremover og skaper forventning inn i fremtiden, så det vel en fin... Det er en veldig passende låt å slutte med, da. Det jo en fin oppsummering. Så, å drømme seg vekk til allerede neste sommer. Gamle sanger om igjen. Ja, når man liksom har hatt en så fin sommer nå. Let us fly towards the sun while it's still shining. Det lov å si det? Ja, kjør på. 1, 2, 3. Jeg så heldig å få synge med prinsessen her på en av hennes kuleste låter, All I Wanna Do. En gammel Disan-låt. Så gammel den ikke. Jeg har Lego som eldre. Det var så godt å høre. Lego som eldre. Jeg kommer til å savne måten du snakker på, Alexander. Ok, men... Nei! Det mulig? Det noe som heter Mojito Mix? Oi, det er harry. God, det er harry.
Nå har jeg vært på harrytur, ja, som du ser. Jeg trodde mojito innebar liksom mynteblader. Mojito jo vanligvis mynteblader. For å si det sånn, på det stedet vi var på, der hadde de ingenting som minner om frisk frukt eller frisk noen ting. Det var hermetisert, eventuelt bokser. Så dette liksom det nærmeste du kommer. Det bare... Nei, det jo Ester-fabrikken sin... Lars, du god på drinker? Sikkert det, vet du. Nei, jeg tror jeg lager jeg synes vodka, litt sånn vodka sour godt. Da tar jeg... Er det vodka? Ja. En sånn måleglass. Ja, det var måleglass. Men nå virker du i veldig kyndige hender her, altså. Hva skulle du ha gjort uten Lars, egentlig? Det vært litt sånn lost. Oi. Skål. Skål for en fantastisk uke. Det synes jeg. Dette oppholdet her har jo gjort meg lysten på å prøve å gå litt videre i karrieren, på en måte. Både i musikalsk landskap og det å samarbeide kanskje med folk i større grad enn jeg har gjort før. Nå har vi 7 fått denne unike anledningen som vi har... Ikke sant? Det har grodd på oss nå et vennskap, på en måte. Et samhold, da. Det er oss 7 som er gjengen nå, liksom. Kunne ikke vært noen andre. Ja, vi er samlet for å ta farvel med 7 artister som skal dra i morgen. Ja. Det blir litt mer modig. Ja. Kjære Sigvart. Kjære Sigvart. Skal vi ta den i stereo? Kjære Sigvart, nå skal vi synge en sang som du har laget. Den heter selvfølgelig Naken hud. Det sant. Veldig bra. Dere skal altså synge Naken hud. Kan det være åpen flamme, ingen vind kan blåse ut. Kan vi elske uten naken hud? Naken hud. Ja, jeg liker den veldig godt. Den var opprinnelig på engelsk. I don't know why I feel sorry. I don't know why I feel sad. I don't know, keep write it on the moon. Eller write it on the moon. Det var det som var originalen. Første gang vi hadde skrevet den, jeg hadde skrevet låten Naken hud, så sendte jeg han av gårde til musikerne for at de skulle øve på han, og så skulle vi ha han på en festival vi skulle spille på. Og så hadde han manageren min som var prest, Johannes, han hadde misforstått, altså han trodde det stod Naken Gud. Kan vi elske uten naken Gud? Og dette lurte musikerne veldig på hva betydde da. Men han klarte å komme opp med en sånn simultantolkning der, altså, på at du liksom ikke kunne, at du skulle ikke kle Gud i våre farger og så videre. Nei, Gud i våre klær. Så for så vidt, men det er helt feil da. Sigvart er jo en person med enormt masse humor. Og samtidig så virker han så stø og så sikker på seg selv at det er veldig behagelig og trygt å være sammen med han. Man kan kanskje tro at siden han har en del spirituelle låter, og så kan man også alvorlige låter, så kan man tenke at kanskje det er sånn han er. Men han er utrolig morsom. Altså, han har jo veldig mye humor for å være fra Stavanger, tror jeg. Eller han er den første som jeg har møtt som kan si noe veldig vulgært på en utrolig rolig og dekadent måte. Jeg ser at det har vært et veldig fint opphold, og jeg ser at jeg har lært mye. Jeg har definitivt fått 6 nye venner. Vi kommer uansett til å kjenne hverandre resten av livet, det er helt sikkert. Det er ikke rart at mange går i dekning. Overalt står farer på geledd. Og det er hardt å gå en så tung strekning.
dekning med en venn som blitt hjemløs og redd. Kan vi bære åpen flamme, ingen vind kan blåse ut. Kan vi elske uten naken hud? Kjømmer regn, har fuglen bygd et rede. Kjømmer snø, har reven bygd et hi. Det var jeg som knapt nok fant et klede å hvile på ved nattestid. Kan vi bære fram en unge, ingen mokk kan fryse ut. Kan vi elske uten naken hud? Kan vi bygge stolte byer, ingen krig kan slette ut. Kan vi elske uten naken hud? Du må stenge din grind, mure deg, ropes mens redselen gror. Du må redde ditt skinn. En har sagt nei, en har vist vei. Hvem våger å følge hans spor? Kan vi bære åpen flamme, ingen vind kan blåse ut. Kan vi elske uten naken hud? Kan vi skrive ord i sanden, ingen flom kan viske ut. Kan vi elske uten naken hud? Det ble naken og fin. Ja, den ble det. Det var det jeg likte med versjonen vår, at den var bare litt sånn skjør og litt sår. Ja, Lars og Simone gjorde jo en veldig fin duett, altså. Det må jeg si, de kledde hverandre. Og jeg tenkte for første gang, dette ville mor ha likt. I dag er det fest, og vi skal synge duetter. Jeg gleder meg til å høre stemmene sammen. Kan vi bære åpen flamme, ingen vind kan blåse ut. Det her har virkelig inspirert meg til å komme tilbake til de sound og spille og synge sammen med glede og energi og være takknemlig for det jeg har. Hei du, jeg elsker deg, du Men til oppholdet her har jo gjort meg lysten på å prøve å gå litt videre i karrieren, på en måte. Men jeg har liksom en sånn artig historie jeg må nøye å fortelle dere. At husker når det var regnskogkonserten med Sting. Men i hvert fall så laget jeg en konsert på Valle Hovin. Strangers skulle spille, da, så vi har lagt opp i programmet sånn at vi skulle spille før Sting. Så jeg hadde nylig kjøpt meg smykke for jeg gjorde den jobben. Sånn lite sånn yin-yang-smykke. Så mistet jeg det på scenen. Eller på vei til scenen, eller på vei fra scenen. Så jeg begynner da, så går liksom stia tilbake til scenen. Så jeg kommer opp på scenen. Litt sånn oppforbakke, så jeg ser ikke at noen står og roper. Så jeg går med hodet mitt rett inn i brystkassa på en Sting. Da. Og så jeg skvetter jo, og så kikker jeg, Sting! Så sier jeg litt kult her, da. Så sier jeg, what you looking for, kid? Så kommer jeg og sier, my yin and yang. Og så kikker jeg på meg, så sier han bare, ja, you're gonna find it. Ja, da skal jeg få lov til å synge en liten sang med Simone her. All I Wanna Do. All I wanna do is to fly out in the blue, taking all my
All I Wanna Do er jo en av de virkelig eldste D-Sound-låtene. Det er jo veldig lett forståelig tekst, da. Det ligger sikkert noe mellom linjene, men for meg er det om å bare tørre å slippe tak og groove litt. Ja. Eller sånn som vi andre sier det, om å stole på at det er greit å være seg selv og ikke bry seg så mye om hva andre syns når man står der og danser. Jeg er veldig stolt hver gang jeg klarer å gjøre det teksten oppfordrer. Jeg har vært veldig beskjeden. Jeg ble veldig riktig oppdratt og skulle være høflig og sånn. Og jeg tror jeg tok det ofte veldig på alvor, da. Kanskje litt for mye på alvor. Og det var en gang det bare ble for dumt, og det var da jeg skulle svømme med noen gutter da, som var litt eldre enn meg. Og jeg var ikke så flink til å svømme på den tida, og de gikk opp på brygga og trodde jeg klarte meg, og så svømte jeg litt for langt ut da, og så begynte jeg å skjønne at dette her går ikke så bra, så mens jeg prøvde å liksom holde meg over vannet, så sa jeg sånn, unnskyld. Jeg mener ikke å forstå, fordi de snakket med hverandre, jeg ville ikke forstå, ja. Men de hørte meg ikke, og så jeg prøvde å være litt sterkere, og sa unnskyld, det var virkelig ikke meningen, men jeg tror jeg holder på å drukne her, så da løp de jo til og redde meg, men så det kan bli for mye av det gode. Jeg kom til å savne Alexanders helt sublime høflighet, da. En bedre oppdratt menneske har jeg sjelden vært borti. Samtidig som så er det en liten gærning bak der, som jeg også kom til å savne. Jeg tror ikke folk skjønner hvor begavet han er. Jeg hadde veldig sånn morsinstinkt på han i begynnelsen da, som på en måte gikk over til kjekkmann, til å gå over til venn. Så det var sånn 3 faser. Jeg er veldig glad for at det sluttet med venn. Jeg kom jo hit med et mål om å gi et godt inntrykk av meg selv da, for de andre artistene. Men det jeg ikke tenkte på, var hvor mange inntrykk jeg selv skulle sitte igjen med. All I wanna do is to fly out on the blue, taking all my fears its ways. All I wanna feel is that I'm right and real, checking life's ultimate taste. Rainy days are here to stay. We all cry for what we want. Let us fly towards the sun while it's still shining. In our lives we make mistakes. We don't see that there's no time. When we reach a certain age to feel freedom. All I wanna do is to fly out of the blue, taking all my fears its ways. All I wanna feel is that I'm right and real, checking life's ultimate taste. Sunny days are far of you. We don't use them all we can. We don't let the rain be rain when we see the sun. But one day I'll give a damn, and that day I'll go with you.
Utrolig gøy og superkult å se måten Alexander har vist noen skikkelig funky side. Han er rett og slett en funky dude. Tusen takk. Jeg følte at jeg var funky for første gang. Men det er en ting du alltid gjør. Du gnister da. Takk. Jo, jeg var på seiltur med Jørn Christensen. Vi var et eller annet sted nede i Arendal-distriktet. Der hadde vi ankret opp og satt med en øl og tok frem gitaren og spilte i bak i seilbåtene. Kom det liksom litt sånn der halvsjanglende ned noen folk. Spill dere gitar? Dere må bare komme og bli med også. Sånn. Jeg har kjempeparty her oppe. Så vi hadde med gitar og sånne ting. Fikk et glass vin eller et eller annet, en øl. Men det var ikke alle som var så vennlige mot oss. Liksom. Hva er dette for noe? Hvem er dere? Så vi spilte Neil Young da, jeg og Jørn. Og det syntes de var greit og sånn. Men de begynte ganske fort å spørre etter. Kan ikke noe Ole Paus da? Nei, dessverre. Kunne ikke. Det ble skuffet og sånn. Ikke en eneste, liksom. Og så spurte de om kanskje noen Jan Eggum. Kunne ikke det heller, sa jeg, dessverre. Og så etter hvert så sa jeg at jeg kunne 60 låter med De Lillos. Ja, kjør en av de da, de er ålreit de. Spilte jeg 2-3 låter, og så herregud, du høres jo helt like ut. Så kom en sånn seriøs jente bort og sa sånn, altså jeg synes dere må skjerpe dere, kan ikke drive og holde på sånn rundt og etterligne folk. Må skape deres egen musikk. Det går ikke an. Da skal vi gjøre en sang. Jeg og Sigvart og Alexander. Den heter «Hva er du redd for?» Men det er egentlig en duett med deg og din kone. Ja, og jeg trodde jo jeg skrev den til min mor. For det at hun var alltid veldig bekymret for alt slags. Og så oppdaget jeg jo at eplet hadde falt rett opp i kassen. Og skjønte jo da at sangen var like mye til meg selv da. Er du redd for? Frykter du livet skal være for lett? Jeg vil nok si at av alle tekster jeg har vært i befatning av, så er det den som treffer meg dypest. Hvordan kommer du lettest mulig til å bli et bedre menneske, utfylle ditt potensiale? Da er disse bekymringene, det der at du glemmer hvem du er absolutt hele veien, det er et enormt hinder da. Den teksten kan jeg egentlig trekke frem daglig. Minner meg selv på hvordan ting er. Ganger var det du dro langt inn på fjellet på jakt etter ro. Med vinden så viskte befriende løfter om fred. Så mange ganger så du det klart. På hjemover veien glemte du snart løfter og vinger og alt som du hadde fått se. Er du redd for? Frykter
livet skal være for lett. Si meg hva er du redd for? At alt har gått bra før, har du jo sett så mange ganger. Frykter du livet skal være for lett? Si meg hva er du redd for? At alt har gått bra før, har du jo sett så mange ganger. Anneli har en sånn musikalsk tilstedeværelse og totalforståelse, akkordforståelse, som jeg synes er så fascinerende at den har jeg veldig lyst til å spørre om hun kan hjelpe meg med å utvikle hos meg selv også. Men jeg har veldig lyst til å jobbe med Anneli. Anneli er en veldig kul jente. Hun er så sterk på scenen. Allsidig låtskriver, veldig god låtskriver. Og så gir hun plass til folk rundt seg. Og det er en fantastisk egenskap i disse dager. Ja, dette oppholdet har vært helt fantastisk. Jeg har vært glad når jeg våkna, jeg har vært glad på aktivitetene, jeg har vært glad rundt bordet. Og jeg har vært veldig glad og fornøyd når jeg har lagt meg. Jeg tror til og med jeg sovet og smilt. Jeg tror jeg har vært sur en gang. Det er bra til meg å være. Vi har kommet til siste låt. Og det er typ den perfekte låta. For å minnes denne fine stunden vi har hatt her nå. Med denne låta kan vi liksom tenke på at tenk om neste sommer blir like bra. Når vi en gang kommer hit neste sommer. Ja. Jeg tenkte jeg ville takke dere. Jeg er veldig takknemlig og veldig glad for å ha truffet dere alle sammen. Blitt inspirert på hver forskjellige lille måter av alle. Jeg får lyst til å lage låter igjen. Så takk. Det har vært veldig hyggelig. Å, takk i like måte. Jeg vil bare si at takket være dere, så føler jeg at jeg har fått lov å gått videre litt i mitt eget liv. Og det er jeg veldig takknemlig for. Av og til får jeg veldig sterke minner, og jeg vet at dette oppholdet her, det kommer jeg til å få mange, mange minner fra. Det er nesten litt sånn uvirkelig at det er over. Jeg trodde jeg kom til å stå her i kveld og grine. Men akkurat nå så er jeg nesten helt sånn, jeg er så fylt opp av opplevelser at jeg nesten er tom. Nei, det er helt klart mange ting som har satt spor i meg. En ting er jo å
åpne opp for dette å bli ordentlig kjent med kollegaer som man kanskje ikke hadde overhodet regnet med å få så tett bånd til. Og liksom få beundring og respekt for det de driver med. Det er som en slags øvelse innenfor noe som har med kjærlighet å gjøre. Samtidig skal du og jeg og Alexander, dere skal lære dere den sangen der. Dere er unge, dere kan den ikke ennå, ordentlig. Så... Vi tar et par ganger før. Ja, men dere skjønner ikke selve kjernen. Det er ikke alle låter som på en måte får sagt liksom, så på en fin måte at det er til neste sommer også, at man kan glede seg til noe, og ikke bare tenke at noe tar slutt. At det kan skje igjen, at vi kan møtes igjen. Det er veldig fint. Når du en gang kommer neste sommer, skal vi atter være her, og vi skal synge
Paris.